besøk av Håkon Mette-Marit 6. september. De har sagt at de vil besøke Stavern, og de vil besøke Lardal. Ergo, Lardal jo så på kartet. Jeg gleder meg til Kronprins bare kommer igjen og skal ta dem ned til Kjære Fossepark. Grunnen til jeg nevner det at det mangfoldet. Det at det så vanvittig med mangfold med tilbud vi har rundt om i den store kommunen vår. Det flotte tettsteder, og vi har jo løftet både Helga, Hamne, Stavern, Kjøling, som alle oppover, og ikke vi rundt, men ikke minst nå, tidligere også kvelde varene, så tar vi med Steinsotten og Svarstad. Så det liksom den identiteten og særegenheten som viktig for oss, og vi skal ikke si at det vi har ikke utkalt, det det som så fantastisk. Det jo kortere herfra til Oslo enn derfra Larvik til Oslo. Men uansett, jeg skal ikke dra den lenger nå. Jeg har gledet meg til dette, og skal hygge meg her sammen med dere. Det vet allerede nå, jeg kjenner på stemningen, til dette blir en flott kveld. Så igjen, tusen takk for invitasjon, og da bare ønske kvelden i kveld, og de tre andre allsangkveldene lykke til.